Først om jeg kommer en haltende nå. Jo, han halter denne. Tok den i ryggen, altså. Nei! Hoppa akkurat siden jeg skjøt, ass. Ja. Åh, Joachim bak oss. Nei, de lå der, men fikk det på meg liksom ikke opp at jeg kunne plukke den opp. Sånn som det ble med de grisa våre, vet du. Plutselig så kan de løpe av seg, så vær klar. Den falt. Den så som han var skadet fra før. Åh, jeg bomma. Jeg hørte en lyd, skjønner du, men... Det var deg siden du drev å snudde deg. Jeg prøver den, jeg. Ja, nå beveger den seg. Hadde du på... Den er på 87 meter. En liten okse. 90 er den. Åh, det var rett foran den. Hvor mye overholdt du? Du hadde den på innstillingen på 20? Ok. Det er ikke noe hvit prikk på hos meg. Nå har jeg kjøpt siktet inn. Jeg får plukke med meg de her. Den der hadde jeg tre skudd i. Joachim Flesh, Flesh Heart. Det var fortsatt mye blod her av et eller annet. Ja, den der. Rett ned. Sånn, så er det bare å vente da, til skillen har gått over. Hæ, var det sølvokse?
Var svær, da, men. Skal vi se, der stopp litt. Litt lenger ned. Nei, lenger ned. Stopp. Der har du 60 meter. Ja, la den komme litt nærmere. Skal jeg prøve? Ah, jeg traff den. Hadde den på 40, og så sikta jeg litt høyt. Tror du det var den samme kua? Right. Store kledden her. Her ligger det et dyr. Nei, det Her ligger to dyr her òg.
Å. Fikk du litt nå? Det er sølvrosper. Du på den. Og du på den. Det er fortsatt blod her. 25. Her ligger det Roosevelt også. Bukk, mener jeg. Ah. Er det mange der? På din side eller andre sida av vannet? Det ligger da en der. Her går det en ku. Måtte du skyte nå, da? Den flokken med elg her, da. På andre sida over meg her. Må du finne fram kompasset, gutt. Den falt nå, på skuddet ditt. Det er masse bak der. De skal hit og drikke nå, vet du. Det er greit. Tok du den i ryggen, du, eller? Vi se. Hun ligger her 114-115 meter. Å, nå kommer de. Kommer en sånn brukbar okse baki der òg. Ikke skyt før vi ser om de stopper og drikker. Da får vi kanskje fram oksa òg. Der. Åh, av breie hund på den oksen, ass. Jeg prøver meg på den, jeg. Har du kua? Ja, vet du, han løper. Forsvant bak kulen der. Der kom... Der kommer ku bak her, som vi kan ta. Å, kom, løp dem tilbake igjen, Joakim. De som passerte oss. Oksen. Nei, han vikla til høyre akkurat det der skjøt, ass. Kua kommer tilbake, da. Gå over her. Vi tar den på den smale passasjen her. Du ser den steinen på høyre sida, rett litt sør-sørvest.
Men ta vent, de kommer nesten over på andre sida, for det er en smal passasje, og da må alle gå dit. For ok, så er de her. Fire at will. Rett sør for deg. Prøver å kleppe den som står der. Det ble så rævskudd, det. At det var så Ja. Fuck, ass. Har du merka at det noen ganger når du spiller Når du skal justere til høyre eller venstre, så er det sånn delay noen ganger? Nei, det var elkene. Ja, men de gjorde ikke det. De bare passerte forbi, vet du. Er den dau, eller står den og drikker fortsatt? Han står det samme. Han er dau. Jeg tok en litt høyt, så jeg tok ryggen på han. Oksen. Kaster slengskudd etter elg med rifle, vet du. Ta leit etter, da, så kommer jeg bort til deg etterpå. Her har jeg i forlabben, og så har jeg sneien i hofta. Og så har jeg skudd rett i når han står og drikker. Og så har du skudd rett i flesh, heart, left lung. Hva faen datt med en gang fordi du traff hjertet? Ja. Vital hit. For mye elg vi har skutt på her. Nei, det var liksom Nå har jeg plukka opp fire. Det er oksene. Av meg. Left lung. Sølvokse. Og der, da. Det er jo der ligger han her. Er det tolva? Ja, da er det den. Traff jeg ræva? Nei, denne traff jeg rett forfra. Det er ikke det. Da er dette noe gammelt nå. Det er sikkert bare noe glitch, da.
Åh, kom hit. Nå kom hit. Nå er det noen sånn glitch-greier her. Nå kan vi få hver vår elk. Den står fast ute i vannet her. Det er to koller. Du sa du står i en elg og drikker på baksida der. Men disse kollene beveger seg ikke, så dem kan vi gå bort til med pil og bue. Nei, for jeg har gjort akkurat det samme tidligere. De står seg fast, for de går akkurat ut dit, og så setter de seg fast. Tar du den til høyre, så tar jeg den til venstre. Nei, vi går nærme. Men vent litt, vent litt, vent litt. Det går litt. Sånn. Tar du den til høyre, så tar jeg den til venstre. Ganske nærme. Jeg tror jeg skal ta med hagla. Jeg ser for... Ja. Klar? Du må ganske nærme, så må du sitte akkurat. Det er ganske hardskutte med hagla. Stopp. Ja, stopp der. Så må jeg litt nærmere. Ok. To. Nei. Du angriper. Skyt da. Det var nakkeskudd. Ja. Ja. Ja, da hogger han. Ja. Det er jo rett på meg. Jeg har jo nesten halv... Jeg har nesten halve livet igjen, men da. Ser du, den roter seg bort her, skjønner du, så blir den stående fast der. Her, ja. Strekker seg kanskje og går gjennom skauen her, så kommer de ut på plassen her. Jo, nå vinkler de hitover. Der, ja. Ja, jeg ser det. Åh, fy faen. Vent da, vi går litt mer til høyre. Det er en sånn busk akkurat i veien der. Ja, hvis du gjør det. Hvem med okse tar du? Helt foran til høyre der. Da tar jeg den som ligger rett bak. Ok, tell ned da. Åh, den ligger. Tror du det er den jeg skjøt på liv? Bare vent, for de roer ned, og så kommer de tilbake igjen. Jeg tror den jeg skjøt ligger. For jeg skjøt den litt høyt.
Han ligger akkurat Jo, han ligger rett bak der din lå. Tenk å jakta det der på ordentlig, da. Fy faen. Står inn i skauen tilbake igjen. Nei, de la seg ned der borte. Nei, nå går han og reiser seg opp igjen. Kommer han. Nei, der la den ene seg ned igjen. Der la den andre seg ned igjen. De ligger der borte. Akkurat bak den gresshaugen der, ass. Der løper en. Eller traver en. Tror vi skal bare ha litt is i magen og vente, ass. Rest zone. Ja, men da, nå reiste mange seg opp der òg, som driver tripper. Som kommer nok ut her. Nei, der la de seg ned. Å, der ligger en svær okse. Og så har du en til venstre. Tror jeg kolle til venstre, og så er det den oksen. Faen, den er svær, ass. Ja, da skal jeg bare få sikte inn på hun kolla. Hvorfor si ifra når du er klar? Ja, men ta si én nå. Jeg fikk skikkelig sånn vobler her, altså. Det ble bom. Jo, nei da. Han ligger der. Ja, han ligger med ryggen til oss. Ja, hun ligger rett bak en kolle der òg, så det ble vanskelig å skyte. Ja, jeg ser ansiktet på en. Bare prøv på den du skal, du. Og ja, det er Går det? Det er elg. Ikke stress. Han la seg ned. Han ligger rett bak Eller bak skøyt. Fy faen for noe hønn. Det er gullelg. Nei, jeg har full sikt, jeg. De hønna på oss. Nei, jeg veit ikke om jeg tør, jeg. Du har ikke noe sikt på den i det hele tatt? Jeg kan ta den litt i brystkassa, ass. Hvis vi går bort for det
bedre her borte. Bare følg med. Du har den fortsatt? Vi ser. Her får du litt mer vinkel på kroppen på han. Nå ser jeg alle de andre dyra også, så nå her kan jeg også få skutt hvis du prøver på. Ja, du er akkurat, du har kanskje halvmeter av bogen hans. Det er mulig å få et rent treff her, altså. Bruk kikkerten din, da får du markert den opp. Faen, mørket ble borti der nå, jeg. Tror det ligger en annen, jo det ligger en annen okse, elk, der. Den tatt du prøver på oksen. Ja, bare si ifra da. Du bør ikke telle ned, men bare sånn, si ifra, da skyter du innen 3 sekunder, liksom. Den reiste seg opp alt for fort. Tønn. Neida, jeg ser gevir der. Ligger den? Nei, vet du. Det er ikke det gevir, da? Inni. Rett bort den også. Det ligger 2 koller der nå, bak den oks du skjøt. Kan jeg ta det? Jeg får rent skudd her. Nei, nå reiste jeg seg opp. Ok, 3, 2, 1... Elk? Prøv å gå litt nærmere, for da får de snart vinden av oss. Kommer en bok til borte her, Mating Call. Der ligger den boken der borte. Ikke den boken, men middels. Jeg tar den, jeg. Jeg gikk her nå.
opp der, da. Det var ku, men. Jeg vet, nei, det er masse elk der. Ja. Hun falt. Jeg tror vi skal bare stå her, for det kom masse elk nå. Kanskje det kommer ved sånne treff. Jeg skjøt på en elk borti her òg. Kanskje jeg finner blodspora til den. Okay. Hvorfor har du Marshall Kane 0%, Marshall Kane 6%? Nei, det er sikkert bare fra haglegreiene i stad. Ja, fra de greiene som du har plukka opp, sa. Noen ganger så henger det seg opp. Får ikke sett det. Nei. Hjelp meg å finne, se om du finner noen blodspor her baki her først. Jo. Off, se de hønene. Det er også masse sånn haglegreier. Og sølv. Den var svær, den òg. Det var gull, ja. Det ser jeg på hønene på den. Det her. Du traff ikke bakken foran meg. Det er jævlig mye spor her. Jeg skjøt på noen kuer inni her, eller koller inni her. Det er ikke noe. Gjør det? Den, da. Hvor var den? Jeg kan godt ta den. Nei, jeg fikk cash. Nå kommer det en ku rett mot oss. Klar? Ja, da skyter jeg. Rett foran oss her. Akkurat i den åpningen. Jeg kommer mot oss her nå. Der! Du ser dem? Ja, prøv den boken som går der. Gidder du å dempe lyset litt, gutta? Ja, men vent litt. Ikke gå bort der nå.
Nå mister vi oversikt. Skal vi se om jeg ser noe. Den er skadeskutt. Der datt den. Kan du komme til meg? Jeg fikk hvit. Jeg fikk hvit på den. Da følger jeg Q-sporet mens jeg. Fem og sette nå. Jeg traff jo ikke dårlig, ass. Jeg sitter ved den oksa jeg. Eller bukken. Skal jeg ta den opp? Fikk du noe? Nei, da er det sikkert den jeg skjøt på i stad. Blodsporet til kua mi går rett ned borti her. Ikke løp, Joakim, ta gå. Skal vi se om den har falt nå.